Mitt navn er Hussein Elhadawi. Norsk grønnservice. Den startet jeg i 2009. Vi holder på for det meste komplette bad og alt innen rør. Vi ble med mitt anbud når det startet, og vi er fortsatt der og henter inn masse kule jobber. Nå har vi fått en god del fine evalueringer der, så for oss er det enkelt å hente inn jobb. Og det koster jo så lite. Hvis du tenker deg, tar du en liten servicejobb, så har du betalt det du betaler i måneden. I dag har vi møte med mine ansatte. Vi kommer til å gå gjennom litt månedsrapporten. Litt tilbakemeldinger fra kunder. Ting som jeg vil ta opp med dem, og ting de vil ta opp med oss. Vi skal være best på service og arbeidet vi utfører. Ikke sant? Og informere kunden når man utfører noe, forteller dem hva dere har gjort. Og eventuelt man trenger noe hjelp til noe annet. Ikke sant? Og så er det det med samholdet, og at vi er et team. Husk smil og service. Da er vi sterke. Og når vi er sterke, så er rørleggerne happy, kunden happy, I'm happy. Rafael, du har jo vært inne på badet. Så det er klart for oss der nå. Så han kan begynne med å legge fliser der. Etter møtet så skal vi innom noen kunder. Vi skal innom blant annet Therese Johaug. Der holder vi på med hele tredje etasje. Det startet med et bad i andre etasje, toalettrom. Og så har vi fått hele tredje etasjen. Og så har vi fått hele andre etasjen. Så når vi er ferdig med tredje, skal vi ned til andre. Når vi er ferdig med andre, så skal vi ned til første etasje og ta hele første etasjen. Da møtes vi der oppe. Mye av dagen min går ut på å dra opp til kunden, komme med forslag og være behjelpelig hele tiden. Sånn at kunden føler seg trygg og passer på at ting blir 100%. Og jeg elsker jo det å kunne gå opp dit og se når badet begynner å ta form. Det med at de legger fliser, altså når de begynner med baderomsmøbler. Og det sluttproduktet til kunden, da, at det er perfekt. Da er vi fremme. Altid hyggelig å komme her. Let's go! Hei, Therese! Hei, hallo! Hallo! Går det bra, du? Ja, det går veldig fint. Er det fint? Ja. Her er det fullt kjør. Skal vi gå opp her? Ja! Ja, let's go! Hvordan det har blitt? Eller hva som skjer? Hvordan det skjer? Ja, det kommer først der. Blir ikke ferdig. Nei. Se her, Therese! Oi, oi! Kult. Ikke sant? Ja. Og så ta hele den veggen her, og gulvet her. Ja. Og veggen. Hele den veggen her. Dritfett. Jeg tror det blir fint. Ai, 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 ai. Ikke sant? Da kombinerer det med gold. Ja. Å, fy faen. Det blir... Da er vi der. Ikke sant? Da blir det gull i huset også. Da blir det gull i huset. Altså, det å samarbeide med Norsk Rørservice er helt fantastisk. De er et team du kan stole 100% på. Det er ingenting som er noe problem. De er pålitelige og fantastisk dyktige folk som leverer et rått resultat. Så jeg vet at jeg er i trygge hend, og at jobben blir gjort skikkelig. Og det er i hvert fall som kunde veldig, veldig, veldig viktig.